står nå her inne I Indre Havn, og det området som skal tildekkes, det over 1 kvadratkilometer stort, helt ut til det vi kaller for Tranga, ved Trangsholmene. Her skal det legges på fra 15 centimeter med rene masser, og opp mot 50 centimeter inn mot land. Før vi gjør det, så må det mudres for å sikre tilstrekkelig seilingsdyp. Mudring det betyr å fjerne sjøbunn. Det hovedsakelig I Indre Havn, og det skal legges I et dypt område ved Framnes, I et område som uansett også skal dekkes til. Ja, de som har prosjektert tildekkingen, det de flinkeste I Norge som kan dette. De har da beregnet hva som skal til for å hindre at forurensningen under kommer opp gjennom tildekkingslaget og opp til livet på nye sjøbunn og opp i sjøvannet. Ja, vi vet at det funker. Vi vet at vi helt avhengig av rent vann rundt oss, og den oppryddingen I fortidens synder som Sandefjord et eksempel på, veldig, veldig annet etter penger, for da får vi fjorden